Heisan, hoppsan og hjertelig velkommen til sportsklubben. Det klart for en deilig liten halvtime full av fjas og moro. Tusen takk for at du ser på. Og som alltid, Erik Follestad her, Mats Hansen her. Line Meister, hva gjør du her? Du, det vet jeg egentlig ikke. Det er i hvert fall veldig hyggelig å være invitert. For er det? Ja, det er veldig hyggelig til og med å være her med deg, Mats. Det skal vi faktisk tolke det. Det skal vi faktisk ta opp etterpå. Men det kanskje mange ikke husker er at Linja har vært med i Skal vi danse. Og siden Helene Olavsen fortsatt gnåler om det TV-programmet på TV2, så må vi få inn en som har den erfaringen. Det er jo tanken her for oss, for dette var jo din idé. Ja, og jeg tenker at Skal vi danse, det lærte oss altså så mye. Det er kanskje den reisen. Den reisen vi hadde i Skal vi danse, det er kanskje det jeg tar med meg. Det har jeg lært mest av alt da. Mest av i hele livet. Vet du, du er mye mer moden enn det du var før. Jeg merker det på det. Du har vokst mye. Vokst på det greiene der. Så da tenker jeg at det er helt nydelig at du er med. For du vokste jo veldig bra på det du også. Jeg vokste veldig bra, da. Det gjorde jeg. Jeg fikk i hvert fall litt mer muskler på steder jeg ikke visste det gikk om av muskler. Ja. Ellers så var det ikke sånn kjempereise, annet enn at man hadde veldig mye vondt å jobbe drav av seg. Og Det skal ikke jeg klage deg. Men det var veldig hyggelig. Eller? Nei, ja, ja. Ja. Har vi snakket nok om Skal vi danse nå? Ja, jeg tror det. Ja. Men det er fantastisk timing at Linni er gjest i dette programmet, fordi, Mats Hansen, du tok i bruk det populære sosiale mediumet Instagram her nylig. Ja. Når du er ute og spiser middag med gode venner klokken 8, men har et skift på Blaze halv 9. Og hvis du ikke vet det, så er det en ganske populær stripeklubb i denne byen. Der har jeg vært. Der har du vært. Ja. Jeg også. Ja, absolutt. Har du? Jeg har vært der. Det var en kamerat som skulle inn i militæret og skulle ta ha med oss gutta ditt den siste gang, sånn takk for alt. Ja. Da brukte han alle penger på lapdansen, så han skulle tipse, så han kun mynter. Så han putte mynter opp i trusa på stripperen. Det er dyrt, vet du. Det koster nesten 1500 for et kvarter. Tilbake til bildet her. Ja. Du har jo rammet en puppa. Altså, det er jo et spesielt antrekk. Jeg synes det må bli adressert på en eller annen måte. Ja. Apropos sportsklubben og fotballer, så er det jo liksom greit å snakke om. Ja. Helt ærlig så var det blitt, var det så det var ekstremt gjennomsiktig, og kjæresten min synes det var veldig gøy å legge ut. Du la det selv da. Men det gjorde jeg. Ja. Men da ser man at det er litt mørkere, ikke at det har noe å si. Men jeg synes det er greit å liksom ramme det litt inn, ja. Ja, jeg er enig. Ja. Det viser jo egentlig ikke så mye. Men blir du fornærmet eller når han legger ut sånn? Du, jeg synes det er kjempegøy. Du tok det veldig bra. Du tok det kult. Du kommenterte i kommentarfeltet også. Ja, men jeg følger deg, vet du. Ja. Jeg synes det er veldig gøy. Ja. Men det er jo ikke først. Det Og så er det jo ikke første gang, så jeg synes jo det er veldig gøy at jeg er sånn er det andre? Fast innslag. Ja. Når jeg kysser kjæresten min, lignende topp. Ja, dere kyssa ikke, dere satt på fly og tørrpurte, hvis det er lov å si. Nei, jeg kyssa. Ja, det var ikke så, bare kyssing. Og så skrev du når du ikke klarer å vente med å komme i... Du ikke klarer å vente med å komme i Teammilsklubben? Teammilsklubben? Mile High Club. Mile High Club. Ja. Mm. Ja, men nei, men det, konklusjonen er, du har jo kjøpt disse puppene dine, så det er, du må jo vise dem frem på en eller annen måte, til alle andre, og ikke bare han kameraten din. Så jeg synes dette er helt suverett. Ja. Ja, takk. Jeg er veldig glad i pupper, det er ikke noe hemmelighet. Det tror jeg gjelder oss alle her. Ja. Skal vi da legge puppedebatten død? Ja. Propp er topp! Dette var ikke noe debatt, her var vi enige. Nei, men apropos ball, så Mats Hansen, i forrige uke så sa du følgende. Hei! Jeg skulle klart det selv, skal være dønn ærlig. Først og fremst så føler jeg at vi skal rekonstruere hele den biten her, sånn at Mats kan prøve selv. Det er en ny regel. Det er liksom, det er punkt 1. Hvis du gir meg 5 forslag, da, så klarer jeg det på 1. Nei. Og det, du er jo en mann av ditt ord. Du kan si mye rart om deg. Men du har prøvd, du. Ta en titt. Ja. Dette her er ikke så vanskelig, vet du. Dårlig timing! Uansett hvordan dette går, så står jeg på at det er ikke så imponerende. Det var 4 forsøk, det! Takk for meg.
jogobukser. Ja, du fikk det faktisk til på fjerde forsøk. Nei, hevde, ok, det er jo debatten her da. Vi kan rett og slett sammenligne da, om Mats klarte å levere dette på lignende nivå. Men det gjør jo, det er det verste. Han gjør faktisk det. En gang til. Nei. For det første, hun stuper. Ja, men det har du ikke noen grunn til. Hun har jo det. Hvorfor det? Hun må ut der og hente den. Ja, men hun hopper lenger enn deg. Ja, men, det er dårlig rekonstruksjon. Nei. Du hopper som en potetsekk. Det er dårlig. Altså, aller først, vi har hoppet mot hverandre. Da hadde jeg bedre spens enn deg. Nei, bare så det er sagt. På et eller annet tidspunkt så var du spensekspert i sportsklubben, men det er tydeligvis historie. Jo, men altså, ja, det var jo en volleyballspiller som satt opp dette rekonserte, og hun sa at det, grunnen til at hun slenger seg er fordi hun skal komme raskt opp igjen. Det er en fallteknikk. Og det trengte ikke jeg, for jeg slo et vinnerslag. Ja. Men det er ikke noe grunn, det der. Du har ikke noe grunn, hun kan lande på beina hvis du vil. Du lar deg blende at hun slenger seg. For du ser jo at hoppet er likt. Du er rett og slett bedre. Nei. Han lander jo på beina, ja, han med stil. Vi snakker om TV-redning i fotball. Hun har ikke noen grunn til å lande sånn. Ja. Hun gjør seg til. Ja. Null skryt fra deg, altså, Folle. Som vanlig. Null skryt. Ja. Okay. Nei, jeg har skrytt deg et par ganger nå, faktisk. Har du det? Husker du ikke? Jeg tror det var. Men det kommer flo etter fjerde hår, så det vet jeg hva som skjer her. Er du imponert? Jeg er veldig imponert. Takk. Du landet jo på beina. Du så ut som det var lettest i verden å gjøre. Ja, det var lettest i verden å gjøre. Ja. Det var det jeg sa forrige uke, det. Nå skal ikke jeg spre kvalm her bare for å gjøre det heller. Jo, det er jo det jeg skal. Fordi dette var jo en trening. Dette var ikke under i press, altså under en kampsituasjon. Ja. For du har prøvd deg i noe som heter Karne Open, som er en intern konkurranse her på huset. Ja. Ja, og her kan jeg si at her skal jeg også være ærlig. Dette er ikke spesielt godt gjort. Så, bra. Ja, takk. Ja. Nei, flott, Mats. Men altså, det verste er at jeg trodde du skulle si noe annet, for da hentet jeg opp den og gjør en kjempeprevensjon. Men den er tydeligvis skrotet. Korrekt. Ja. Den har vi mistet. Den falt ut da vi redigerte. Jeg kan også si, det der er også lett å gjøre, bare for det jeg har sagt. Ja, det er noe hyggelig, ja. Det er vanskelig å se så dårlig ut i en sandballbane, faktisk. Ja, enkelt og greit. Det er ikke noe gøy. Det er kun... Altså, det er ikke noe edge på deg, det er kun edder og galle. Hvis du hadde skrytt innimellom, så hadde det vært mer uforutsigbar. Jeg gjorde jo det her om dagen, jeg skrøyta deg. Hva skrøyta? Du husker ikke selv. Et annet program, jeg skrøyta deg. Å fy faen, her er det mye testosteron. Du påpekte det til og med. Blir tent du da? Ja, litt sånn, hopp der. Ja, påpekte det også. Faktisk, husker jeg skal finne frem. Jeg gjør det. Yes, den er god, gutter. Line, jeg synes du styrer dem med hjernehånd. Jeg synes du er flink. Ja, takk. Ikke lov å le, det er stort sett morsomt uansett. Men ingen gjør det mer charmerende enn denne 4 år gamle jenta. Hva er datamann? Sin favoritt? Julelås? Rett og slett, Amanda, dette er en hjerteknuser for deg. Ja, dette er stort. Dette er veldig, veldig bra. Søtt, ja. Du som er mor og... Jeg smeltet helt av den latteren. Skal vi slutte med dette her og bare la Amanda overta, kanskje? For hun har jo en helt annen charm enn vi har. Det er ikke noe tvil om. Nei, altså... uvant å høre deg skryte et klipp. Men det er jeg enig i. Dette var koselig. Rett og slett koselig. Jeg vet ikke om du har et farshjerte et annet sted der inne, men om det våkner litt nå. Jeg er onkel. Ungler. Glad i nevøene mine, men det er jo noe innerst inne, så finnes det noe godhet. Der. Jeg er ganske ordentlig. Skal vi danse, Folle vil bli far? Nei, jeg skal jo ikke bli far. Jeg vil bli far, unnskyld. Det var stille, faktisk. Eller kan bli. Kan bli far. Folle kan bli far. Er muligens. Ja, fantastisk. Men vet du hva, dere? Fantastisk. Vet du hva, dere? Tida flyr i godt lag. Ja. Vi er halvveis. Vi skal ta en bitteliten pause og er straks tilbake. Velkommen tilbake, og nå er jeg klart for Estoklippet! Yes!
Og tro det eller ei, vi skal til innebandyens rike og annen divisjon sådan. Det kamp mellom Bodø og Tromsø studentene. Det 6-6. Det drama. Nei. Og så Andreas Hansen litt uheldig her. Tommy Mathisen, han keeper. Han uskyldig. Jeg kan ikke si. Oi, oi. Følger med han også, da, men det klart at det jo Hansen der. Hansen. Bare Hansen i kanten. Alltid en Hansen. Ja. Follestad, hvordan dette mulig? Det jo ikke mulig. Det jo det. Det faktisk ikke mulig. Var det en dame der? Det unisex? Kan være, det student, Tromsø-studenten, jeg vet ikke. Sånn ikke annen divisjon? Ja. Det vel ikke det som poenget? Nei. Nei, men jeg lurer, opp riktig. Kan du komme en analyse her? Slutt med innbandy. Det for dårlig. Bare gi deg. Kom deg på isen. Nei. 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 Ikke, han kommer til å sette hockeysporten i vannry, hvis han taper seg skjøter. Men å tape en kamp, du har vært med å tape kampen på overtid, for ikke så lenge siden faktisk, ja, ja. Mot Kongsvinger blant annet. Ja. Hvordan hadde du følt deg om det glapp på noe sånt? Ja, det bittert, men det jo liksom, jeg hadde vært glad hvis det ikke var meg, jeg. Det det viktigste. Det det viktigste. Ja. Altså, så lenge man slipper en mål du kan skylde deg selv, så det greit, tenker jeg. Ja, hvordan det hvis du da har en 190% sjanse for å score mål på en corner på hodet, for eksempel, og ikke klarer det? Det blir veldig hypotetisk. Ja. Det blir sånn hedder fra 1 meter. Ja, meter. Ja, det blir hypotetisk. Ja. Det blir sikkert samme, vil ikke? Ja, det vil jeg si. Ja. Men det... Det vondt, da? Ja, det vet jeg ikke. Det er vanskelig å sette inn. Det kunne aldri skje deg, det der. Det kunne ikke skjedd, altså. Jeg er sikker på at han ikke mente det, i hvert fall. Stakkars. Det er enig med deg. Det godt poeng. Vi har fått en helt ny grad av empati i her. Ja, vi har det. Kanskje vi trengte det. Ja, ja, ja. En slags motpart, da. Motvekt. Helt fantastisk. Veldig bra. Tønnekast, det jagger meg ikke for alle dere. Og det i hvert fall ikke for han her. Skal jo kastes opp da, dere. Litt uheldig med det. Han kan dø. Ja, han kan... Men han går jo ned fortelling story. Skal du si noe at han overlever? Nei, og jeg har gjort en så god research som jeg kan. Og jeg har ikke lest at han død. Okay. Kan han gå? Det har jeg ikke spurt. Godt spørsmål. Jeg har ikke spurt. Det er faktisk ikke... Men det, jeg, unnskyld hvis du har lider akkurat nå, men dette er gøy. Jeg er enig. Kan vi få han en gang til? Fordi han skal jo få han over der. Og så tenker du neste på rett. Neste tønne med en gang. Da vi i gang. Men da, han kaster jo helt sjukt høyt. Han kaster jo langt over egentlig den Ja, kanskje du kom sånn vind. Nei, det var den traff der. Fy fader. Men du ser jo at disse tønnene er jo ikke så tunge. Men litt uproft av kameramann og slipper kamera lite sekund der. Enig. Ja. Men føler vi med han? Nei. Jeg skal være ærlig, så gjør jeg på altså, det er ikke noen. Han er skyldig selv. Men jeg synes det er synd på han. Det synes ikke jeg, hvis du er på en sånn sport hvor du skal kaste tønner rundt, så fortjener du faktisk å få en liten smell inn i den. Helt enig. Det jeg sa med empati. Glemmer en av oss. En av oss. Ja, ja, ja. Rett inn. Velkommen til sportsklubben. Ja, velkommen. Drit i Olavs. Ja. Du med her etter. Og vi skal til god gammeldags ondskap, vi. For det var ei på Houston Match som trodde at drømmen var oppfylt. Ballen var hennes. Alt i orden. Den skal hjem. Ikke pokker! Fy faen! Hæ? Er det mye? En legende? Ja. Han hadde ikke fått seg noe på lenge. Nei, stakkars sammen, sier han. Det som er litt skremmende her, tanker ikke av min nå, det var det han gjorde, tenkte jeg, fy faen, for en drittsekk. Og så tenkte jeg, det kunne jeg gjort da. Altså, det er helt ærlig. Begge dere for en drittsekk, men jeg kunne gjort det samme. Men tror du de kjente hverandre? Eller kjenner hverandre? Ekskone. Oh, det kan være. Ja, altså, det spiller. Må gå sammen. Ja, og så er det en ny mann imellom. Ja. Ja. Ja, men jeg synes det bare er sånn et statement. Nå er jeg drittlei der. Få litt fokus på sport. Du, for dette kan jeg faktisk se for meg at det er du som fucker. Ja. Foldes ved siden av, og så er det du som bælmer. Ja. Ja. Rekonstruksjon. Okay, er det nå jeg med stor ydmykhet skal si at jeg faktisk har en ganske ordentlig kastarm? Er det sant? Ja. Du vet at man... påpeker sånne ting i sportsklubben, så må man... Ja. Nå må vi finne noe... Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Vi må finne noe som kan kastes. Der, den. Den? Den skulle vi egentlig bruke i dag, men det er blå sløyfond. IT! Jeg skal få IT til å gå home. Ok? Send IT hjem, rett og slett, ja. Du flytter deg, Holstad, for sikkerhetsmessige årsaker. Jeg har så tiltro til linje her, at dette har jeg fullt ro på. Kameran er dyre, husk det. Var det bra? God... teknikk
Til en viss grad. Det er første gang jeg kastet en kopp. Er det, hæ? Første gang jeg kastet en kopp. Hæ, er det så rart? Ja, det er gjort. Det har gjort de sinne så mange ganger. Og litt tallerkener på eksen min, så, men ellers aldri kopper. Aldri kopper. Ashley Nocera, hun er veldig flink til å gjøre ulike treningsvideoer, og legger de selvfølgelig ut. Og da jeg fanget denne oppmerksomheten, så synes jeg dette var imponerende balansemessig. Det er jo ikke det. I det hele tatt. Her er det eksakt lik vekt på begge sider. Det er bare setten på midten. Og det er veldig tungt også, blikken. Det vil ikke liksom... Når du later som, er det ikke noe du skal legge ut på profilen din? Når du later som at du skal brife med en eller annen teknikk, men så vil du bare vise rumpa di. Ja, det er jo bare derfor. Og frispillet, Lini. Der er du god, altså. Takk. Ja, Lini, du synes ikke heller ikke dette er imponerende? Vaks imponerende. Søt jente. Ja. Veldig søt. Men vil du ha skryt av videoen? Er det du fisker etter nå? Ja, kan du ikke bare si et eller annet på ljug, da? For sånn, bra, Jon Martin. Ja, jeg har ikke sett det der før, det kan jeg si. Nei. Jeg har ikke sett noen gjør det før. Det kan jeg si, da. Det er du enig. Ja, jeg har ikke sett akkurat det. Gjør du det der lett? Lett. Neste uke? Ja. Neste uke, Erik Folstad? Da skal jeg stå opp og her og gjøre det, hvis det er det. Kan du bruke meg? Kan vi prøve med Lini? Ja, men det er ikke mulig. Balansere deg. Det går ikke. For, la meg si det sånn. Men det er fordi at jeg... La meg si det sånn. Hvis du ligger vannrett der, så er det ikke, lik vekk på begge sider. Ja. Det kan vi jo si. Jeg er for tung. Det er sant. Da kan det enda at vi må kompensere litt. Ja. Neste uke av sportsklubben. Vi kjører vekter her, en vekt over der. Du prøver. Ja, greit. Jeg er skeptisk. Jeg må også minne om at han skal ta et løft av deg her. Det har han lovt i løpet av sesongen. Det blir kavalkaden. Ok. Ja. Ingenting er som ringer jula inn med meg over seg. Som Follestad. Det sa Follestad. For det er ingen brud som har sagt det. Det er helt riktig. Savner dere Michael Jordan? Nei. Ja. Ja, jeg savner han litt. Men jeg tror vi har funnet en som kanskje kan ta opp arven. Ja. Og se på han her da. Wow. Dette er jo faktisk... Det er ikke gamle gutten. Det er nettopp det han ikke er. Og han setter inn... Men det her er jo... Det er vel nesten sier en diagnose. Altså, det her er noe gærent. Er det en form for autisme? Ja, det er sånn, det er basketballens Rain Man. 134 ganger treffer han på denne korte tiden, og det må jeg si er sterkt. Det er jo visst det er sterkt. Ja. Men det er liksom, det er noe som skurrer her. Det er ikke mye jeg har lært av Håvard Lilleheie, men han sa til meg en gang, imponerende. Men hva skal du med det? Vi skal til tredje episode av VG-lekene, og denne gangen til den svært krevende idretten tre steg. Jamel Rake. Først ut fra det blå laget. Nei! Hva var det som gikk feil? Jeg glemte hvilken fot jeg skulle ta som dobbelt link på. Ja, du må ikke tenke så mye. Nei, ja, er vi stolte av Jamel Rake, vår gode venn her? Ja, altså... Fine sko. Ja. Ja. Fine sko. Bra stil. Flott mann, ja. Ja. Ja, det er han. Ja. Jeg må innrømme. Jeg har snakket lenge om ditt tre steg hopp. Jeg kan jo røpe at jeg har sett det, og jeg vil anbefale folk å gå inn og se det i sin helhet, for det må vi faktisk snakke om neste uke, tror jeg. For det var så størselig at det var skremmende. Ja. Asbjørn Myhre som kommenterte det lo jo da han gjennomførte jobben. Men du prøver jo. Du prøver ikke. Du gikk jo alt på noe som helst. I går var jeg spilte curling med andre her, og da sa de at altså det var folk som sleit med å skyve seg ut, og sa dem, vi kan gjøre sånn Jon Martin. Han bare satt og kastet steinene. Det kan jeg se for meg. Du prøver ikke. Nei, men som jeg har sagt før dere ganger nå, noen måtte ta Else Kåss Furuseth-rollen på Bislett. Men må du ta den når du spiller curling med gode kollegaer også? Nå skal det sies at jeg var en av de bedre som spilte curling den dagen, fordi jeg hadde min uortodoxe teknikk, og det funket. Men er det fordi at du skjønner at dette får ikke til? Du er redd for å drite født, tror jeg. Nei, jeg tror du er redd for å drite født. Eller er det bare latskap? Jeg tror du er redd for å drite født, for hvis han gjør det maks, så er det lettere å drite født, tror jeg. Ja, det er det jeg mener. Ja. Du har ikke lært at du må prøve ditt beste. Ja. Hør på linjen nå. Jeg har lært hele livet at det er ikke godt nok. Jo, du er mer enn god nok. Tusen takk, Lini. Du er min favoritt i sportsklubben. Hvem er på andre plass? Erik Folstad. Vi skal til Ikke lov å le, og denne gangen er det faktisk Lini Meister mot Staceman. Selv sagt. Jeg gleder meg. Alle lekte kirurg utenom Bent. Han måtte være pasient. Hvorfor har kuene horn? Det hadde altså sett så dumt ut med rundstykker. Alle likte maten, unntatt Ella. Hun fikk salmonella.
Det er bare å sprute hverandre I trynet. Bra. Så bryr jeg. Helt riktig, Linné. Alle led av gassforgiftning, unntatt Bert. Det var hans fjern. Har du hørt om trærne som slåss? Det blir avgjort. 3-3. Stian, du spyr ut av meg med. Jeg trodde jeg hadde klart det. Hva heter gartneren? Til Stalin. Lenin. Hvorfor stod det 17 blondiner utenfor et utested? Du måtte være 18 for å gå ben. Tusen takk for innsatsen. Bra. Å, herregud, det der var gøy. Ja, denne med å si var god, Linni. Var det gøy? Du, det var noe av det morsomste jeg noensinne har vært med på. Den siste herregud. Vitsen der, det tror jeg den beste jeg har hørt noensinne. Ja, og det at vi måtte ha vann god. I munnen, det var litt en utfordring. Follestad, du har jo vært litt lei av dette her, men denne var god. Nå har vi fornyet oss. Ja, det likte jeg. Det var bra. Ja, meget bra bare. Rett og slett. Godt jobbet. Helt fantastisk. Linni, jeg må si det har vært en glede å ha deg som gjest i sportsklubben. Det har vært helt fantastisk å være gjest hos dere. Jeg håper jeg snart får komme tilbake. Ja, det håper vi også. Ja. Er det en drøm som har gått til å fylle seg? Det er det. Ja. Nå kan jeg liksom stryke den fra mest... Bucket list. Det er mye enklere måte å si på. Must to do, veldig god engelsk. Must to do-lista mi. Ja. Ja, men så, nå er jeg enig. Vanlig så kritiserer jeg at du skal ta en oppsummering på lufta. Ja. Men jeg synes det har vært oppriktig hyggelig å ha det her. Har dere på? Ja, vi tar det nå. Vi klemmer ut. Ja. Sånn, ja. Da savnet Helene Olavsen. Nei. Helene, nei. Nei. Hvem det? Helene. Nei, drit. Ja, dette driter vi. Tusen takk for at du har sett på. Sportsklubben har en bitte liten pause neste uke, og så er vi tilbake uka etter det igjen. Tusen hjertelig takk for at du har sett på.